Hei, og velkommen til første episode av Forskerfabrikken. Jeg heter Hanne Finstad og grunnla Forskerfabrikken for 20 år siden. Og nå skal jeg lære deg et eksperiment som har mye til felles med hvordan fiskere, dykkere og ubåter kommer seg nedover i vannet. For å gjøre eksperimentet så trenger du bare tre ting. Du trenger et glass med vann. Det fint hvis det litt høyt. Jeg har satt i litt konditorfarge for å få det litt ekstra fargerikt. Så trenger du litt matolje. Og så trenger du salt. Og det første du gjør, det at du heller litt salt, nei, litt matolje oppå vannet. Og det du vil se er at den legger seg på toppen. Sånn. Og så venter vi til det har blitt et fint lag. Nå rant det litt over, det gjør ingenting. Og så skal du helle på litt salt og se hva som skjer. Det du så, det var jo at oljedråper gikk ned med salt på, og så kom de opp igjen. Og sånn gikk det akkurat som en lavalampe, gikk dråpene opp og ned. Så lurer du kanskje på hva forklaringen er. Og det er sånn at oljen i seg selv, den er lettere enn vann, så den flyter opp på vannet. Men når vi tilsetter salt, så blir de to til sammen tyngre enn vann, og da synker det ned. Og der nede falt saltet av og la seg på bunnen, og da fløyt oljen opp igjen. Så derfor gikk oljen opp og ned. Og når dykkere skal dykke, og da spesielt fridykkere, de som ikke har med seg oksygen, de er veldig avhengige av å regulere godt hvordan de går opp og ned i vannet, uten å bruke for mye krefter. Og da bruker de blylodd, som har en lignende effekt som saltet hadde her.